Hei på deg, og velkommen til Gründerkanalen episode 364. Når du vokser, så vokser din business. Du har kanskje hørt meg sagt dette 1000 ganger opp i løpet av tiden hvis du har hengt her på Gründerkanalen. Og hvis du er ny, det er min favorite key message. Fordi jeg ser det at hver eneste gang jeg vokser som menneske, på et eller annet vis så får det en eller annen effekt på businessen. Og spesielt når du er en liten business som jobber helt alene, eller du har et lite team, så har det enormt effekt. Så jeg har bare lyst til å ta opp noen ting med deg som jeg har erfart i min business, men som jeg også hadde nå på coachingen. Så i dag hadde jeg flere coachinger, og i går hadde jeg coachinger, og jeg hadde lyst til å dele med deg at vet du hva? Det er de samme utfordringene vi setter i hele gjengen, så hvorfor ikke dele de med deg? Så hva betyr det egentlig at du vokser, og hvordan effekt har det på businessen? Og hva gjør du når du står i ro, når du ikke vokser? Det motsatte, kanskje businessen din går ned, hvordan vet du hvor du skal ta tak henne, sånn at den faktisk går oppover? Så jeg har bare lyst til å dele med deg noen erfaringer jeg har gjort, som kanskje du kan lære ut av, og ikke minst av de kundene mine som er nå så stå i ro. Og så ser vi, ok, hvor er det vi skal få fart henne? Hvordan får vi da den fremgangen? Hvordan får vi gjennombruddet? Så jeg håper du blir å elske denne episoden, og at du blir å screenshotte den, og du blir å dele den, og du blir å tagge meg, og så skal jeg dele den videre igjen. For jeg tror dette her er noe av det aller, aller viktigste i en business. Det er at når du vokser, så vokser businessen din. Og hvis det motsatte skjer, så må vi se bare på, ok, hvis ikke du har puttet noe nytt inn i deg, så kommer det heller ikke noe nytt ut av deg. Og ofte, for min egen del, når jeg stod i ro, så har jeg ikke skjønt det, hvor jeg skulle ta tak henne. Så jeg har lyst til å få med deg at dette her skjer oss alle. Vi kommer til sånne plateauer hvor vi bare ikke ser helt hvor det butter imot, og vi vet ikke helt hvordan vi kommer oss fra det ene stedet til det andre, og da skal jeg bare dele de justeringene jeg har gjort, så kanskje du kan herme etter det. Så, når du får nye ferdigheter, og når du får mer kunnskap, så vokser man jo, ikke sant? I hvert fall de fleste gjør det, ikke sant? Når du lærer noe nytt, så skjer det ofte en endring når du gjør noe med det. Ofte så blir vi mer en effektiv leder, eller en mer effektiv influencer, eller at du får bedre beslutningsevner. Det går fortere, kanskje det blir mer, du kan stå innenfor deg når du har mer kunnskap, eller kanskje kommunikasjonen din blir enda bedre. Men hvordan er det egentlig man vet at man vokser på som person, og at det kan ha effekt for businessen? Det er i hvert fall et av de spørsmålene jeg stilte meg nå når jeg stod i ro, så tenkte jeg bare, ok, hvordan er det jeg må vokse som person for at jeg nå skal få den effekten jeg vil ha? Og det første er å vite hvor er det du ønsker at du skal vokse. Du får jo en effekt på det du måler, så vi hos oss er blitt utrolig mye bedre på å måle de riktige tingene. Og hvis man ikke måler, så vet man jo heller ikke hvor man skal vokse henne. Ofte så ser jeg folk bare, liksom, gry, hvilke kurser skal jeg ta? Og spør de meg, og så ser jeg bare, ja, hva er målet ditt? Ja, hva mener du målet ditt? Ja, hva er målet ditt med businessen din? For eksempel som business coach. Eller på privaten også, ikke sant? Bare når du har en PT-trener, så sier han jo det samme, da. Hva er målet ditt? Er det å komme deg inn i jeansen din, eller det å få mer energi, eller å sove bedre? Eller hvis vi skal trene mot et eller annet, så må vi vite hva som er the end goal, sånn at vi kan gå riktig vei. Og hvordan vet du da at du er i vekst? Det er jo det at du hele tiden måler hvor er det du skal, sånn at du ser om du er på riktig vei eller ikke. Og vi måler mot noen KPI-er. Vi har fått hjelp av en som heter Anna Mills, da, som har vært inne hos oss og satte opp nå i et system som heter Monday, rå dame som skal bli intervjuet her på Gründerkanalen. Men før vi kommer dit, så har hun altså,
funnet ut, ok, hvilke tall er det som er viktig for deg, Gry? Og de har vi hatt på plass. Det er for eksempel, hvor mange lyttere har vi her til denne episoden? Er en av de tingene, hvor mange følgere har vi? Hvor mange har vi på lista vår? Hvilken inntekt er det vi har? Alle de her tingene er jo viktige å måle, sånn at det kan vise at businessen vår vokser. For det er jo det en business har, altså, for oss handler det om salgssystemet og de delene av salgssystemet, som at de får forbedre seg, for da ser vi at også salget går opp, og så er det en del å holde salget oppe, for så salget høyere, og så er det en del da å holde kostnadene på samme nivå, er det i hvert fall det vi prøver på. Så hvordan vet du at du vokser? Jo, det er at KPI-ene dine blir bedre. Men hva skjer når de blir verre? Det er en av de tingene som skjedde med oss, og jeg skal dele med deg hva er det jeg gjorde feil som leder av denne businessen, og hvordan vi holdt på nå å endre, og hvordan vi justerte noen små ting og fikk enorme effekter ut av det på bunnlinja. Men hvordan er den, før jeg går dit, hvor er det man vokser som person? Jeg har skrevet 9 plasser hvor jeg vokser som person, sånn at jeg kunne dele de med deg, så du vet hva jeg mener når man vokser som person. For skal du bli bedre, så blir businessen bedre, men hvordan er det jeg hver eneste måned blir bedre? Og det første er å lære nye ting. Denne måneden har jeg igjen lest Book Attraction. Hvis du ikke har lest Wickman, heter han vel. Hvis du ikke har lest Book Attraction, så er det en rå, fantastisk bok på hvordan du bygger hele businessen din mer effektiv og produktiv, og ikke minst det å bli bedre på kommunikasjon. En av de tingene som jeg jobbet med Anna, så sa bare Gry, fra nå av er det forbudt å sende e-mail, for ofte så slacker vi hverandre, eller vi bruker e-mail, og bare, nups, det er forbudt for både deg og teamet ditt å sende e-mail, alt skal inn i systemet. Men det å lære seg nye ting har jo også en effekt på humøret, på energien og selvtilliten. Så for min del, når jeg gjennomførte, som jeg delte med deg på podcasten tidligere, OMG-metoden, det var for meg første gangen jeg hadde en vanskelig samtale, og jeg følte det at jeg virkelig fikk det til, det resultatet, og den andre personen på andre siden hadde det enda bedre. Vi gikk ut av en sånn OMG-samtale og var på en høy, og tenkte bare, wow, det her fikk vi løst, og med et bra resultat, og med en herlig tone, da var jeg stolt. Så da følte jeg det at nå vokser jeg. En annen måte å vokse på, som jeg gjør hver eneste måned, er å få feedback fra både jeg har en spirituell coach, og jeg har en business coach, og jeg er veldig på å få feedback. Det er ikke alt det de sier som jeg justerer på, men at jeg har 3 coacher, hvor Anna er en av dem. Og den får jeg hele tiden feedback på hvordan de oppfatter meg i lederrollen. Og feedback også fra teamet, men spesielt da fra mentorer og fra teamet er det utrolig viktig for meg å lære av, sånn at det kan bli oppfattet tydeligere. Og så er det en ting som jeg puttet inn på timeplanen min igjen, som har alltid vært der, men som er blitt ikke, det er rart med det når du har en vane, så tenker du ikke på å putte det inn i kalenderen, det bare skjer. Men når du ramler ut av den vanen, så plutselig blir du bevisst på hva pokker skjedde. Og en av de vanene jeg har alltid hatt er å reflektere 2 på fredager, ha 1 time på søndager og 1 dag på slutten av måneden. Og plutselig så var de evalueringstidspunktene mine begynte å, ja, jeg var bortreist den siste dagen i måneden, og en fredag var jeg på konferanse, så utsatte jeg, og før jeg visste ordet av det, så var det gått 6 uker hvor jeg var ikke så inne i evalueringen min, og jeg tror jo det at refleksjon er en av de beste måtene å utvikle oss på. Og så er det å sette seg mål, selvfølgelig. Det å vite hvor du skal, og så måle at du er på riktig vei. Det er jo sånn egentlig en business vokser. Det er jo det at du
kan på et tidlig tidspunkt si om dere er på feil vei. Og jeg tror det at det er mange som i starten av karrieren sin som gründere i hvert fall, eller i det hele tatt, så er det det å måle progresjon. Jeg tror det er utrolig viktig at man måler. For eksempel med ungene mine, så måler jeg hvor mange ganger jeg ringer de i uka. Og jeg så nå det at, oi, jeg var nede i, tidligere så hadde jeg to ganger i uka, nå var jeg nede én gang i uka, og jeg bare, guri malla, jeg vil ha et godt forhold til ungene mine, og det er en av de måtene jeg vet at vi har en nær dialog, det er at vi har disse helgene sammen, og de møtene og de samtalene er viktige for meg. Så jeg måler også den type intimitet. Så alt kan måles, i hvert fall det man vil ha fremgang. Og så er det å ta vare på deg selv. Hvordan måler man det liksom? Men det å ta vare på seg selv, spesielt når man møter utfordringer, er utrolig viktig. Fordi at den energien du har, er jo det jeg har jo med, ja, har med alt å gjøre. Hvis du ikke føler at du har bra energi, så vil det resultere i at du ikke gjør jobben. Altså, på mental trening så er det å ta vare på deg selv noe av det aller viktigste med gode vaner. Jeg tror dette med gode vaner, å bygge gode vaner, er noe av det aller viktigste jeg gjør. Det var en som spurte meg flere ganger nå på innboksen min og bare, ok, denne kveldsrutinen din, Gry, hvordan gjør du det? Og den er alfa og omega for meg. Jeg blir litt ertet, for det tar meg liksom 90 minutter å gå og legge meg, men det gjør faktisk det. Jeg har rutiner for huden min, jeg har rutiner for å evaluere i hodet. Jeg tar gjerne den blå boka mi som ligger her borte. Og skrive hva jeg lærte denne dagen. Jeg går gjennom en hel prosess før jeg går og legger meg. Så derfor jeg må dra hjem så tidlig. For skal jeg være i seng til klokka 10, så er det en del som skal gå gjennom. Men det å ta vare på seg selv og være i den gode energien er ekstremt viktig. Og da lærer jeg forhåpentligvis av de feilene jeg gjør i løpet av dagen. Og så har du det å henge rundt positive influensere i livet ditt. Mange som spør meg, hva gjør du med de negative? Jeg bare, de negative bruker jeg minst mulig tid på. Rett og slett bruker jeg minst mulig tid på de negative influensere. Og det er jo sikkert, altså, selv de som jeg synes er mest negative influensere på mitt liv, de er jo en positiv influenser på andre. Så det er jo ikke det at jeg henger sammen med folk som er mindre gode folk. Det er mer av dette at det er noen som jeg føler har de samme verdiene hvor jeg blir løftet, og andre mennesker som jeg føler bare vi er ikke på samme bølgelengde i energi. Og det betyr ikke at de er mindre gode mennesker. Altså der er i vennegjengen for eksempel, så er det noen som er bare, når jeg er sammen, de blir bare sånn halleluja-stemning, og kanskje få vært nok med dem. For eksempel Kristine Hasseløy, som hun og mannen var på besøk, og når hun var i rommet, så følte jeg nesten som om jeg var sammen med Gud. Altså, fordi at vi har en sånn dialog, og det er en sånn energi, og det er så mye raushet der. Men andre mennesker er sammen, så kjenner jeg meg nesten bare, wow, det var tungt. Og det er jo ikke menneskene det er noe feil med, det er bare den energien oss imellom. Så jeg har bare lyst til å ha litt sidespor der, som du hørte. Andre ting som jeg øver meg på for å bli bedre, er det å øve på å være snill og grei. Empati kommer naturlig på for eksempel venninna mi og Gøril. Altså, Gøril og Torun, mine barndomsvenner, holdt på å si, ungdomsvenner, de var mine forbilder på empati. Altså, de flommer over av empati. Og jeg er bare ikke så, det kommer ikke sånn lett for meg. Så det er en av de tingene som jeg øver meg på, å være snill og grei. For eksempel når vi skal ha møter, jeg skal møte Anna nå, hun sendte meg nettopp en slekk her, og så sa hun en melding, og hun er bare alltid åpnet
med en sånn koselig statement, mens jeg går rett på poenget. Bare, ja, jeg kan møtes, ferdig med det. Det er ikke sånn, hvordan var helgen din, og bla bla bla, takk for sist, og har du sovet godt, og alt sånt der. Ingenting ut av det. Og så er det, ja, hva mer er det? Morgenrutinen min. For meg, morgenrutinen er noe jeg øver meg på hver eneste dag. Morgenrutinen er alt for meg. Kveldsrutinen og morgenrutinen har alt å si for meg, fordi morgenrutinen har som ett eneste mål er å løfte energien min til å være min beste versjon. Og hvis jeg for eksempel i dag så løper jeg helt tilbake i løping. Jeg hadde min første løpetur rundt Kaptein Tibb, hvor jeg klarte 9 kilometer uten stopp og uten pust og pest, og nesten under en time. Så den skal jo ned til 50 minutter, men nå er den på 1 time og 3, så den første runden var gjort nå. Og en av de tingene som jeg tenkte på da, er når jeg var ferdig, bare får jeg energi ut av dette, eller får jeg ikke energi ut av det? Og jeg var ikke helt der jeg skulle være, men en kaffe i sola, målene mine, jeg øvde meg på bloggen, jeg satt og leste, jeg dikta alle ting, det er ikke noe jeg gjør til daglig, så kjente jeg bare at jeg gikk opp. Og når jeg var ferdig med stunden på morgenrutinen min, så kjente jeg at yes, nå er jeg på en nyere, og det er der jeg vil være. Så morgenrutiner er en måte å vokse på. Så det var de tingene som jeg skrevet opp til deg da, hvordan skal man vokse som en person? Og hvordan merker du det på businessen? Jo, det er det du må måle hver uke. Jeg hadde nettopp en ut av ei som sto i ro og fikk ikke den framgangen hun ville ha. Og samme en gang at jeg kunne, hun spør jo om feedback, ikke sant? Det er jo en av de måtene å vokse på. Med en gang så sa jeg det, energien. Hun vil vokse på sosiale medier. Og vi gikk gjennom 3 av kundene mine som bare tar av i businessen akkurat nå. Vi har noe som heter Feirefredag, og vi bare ser det at tallene på sosiale medier går opp, tallene på lista går opp. For eksempel Eli på Tegnsentralen, og Rebecca på Lommepedagogen, eller Ingrid på Doktor Ingrid. Tallene deres går straight up. Og en av de tingene som vi da ser, er jo det at energien deres er bare contagious, den er smittsom, de er on fire. Og det betyr jo det at noe nytt har kommet inn i dem, og så begynte de å få den mestringsfølelsen. For eksempel Eli og Rebecca begynte å samarbeide, og du kunne se med en gang de begynte å samarbeide, at dette hadde de ikke gjort før, og det var gøy, og det var læring, og det var mestring. Og Ingrid for eksempel, hun hadde mestret et rått webinar, og fikk den mestringen, og hun er on fire fordi at hun gjør noe nytt og klarer det, og det bygger energi igjen. Og så er det, og da bygger det på hverandre. Men hva skjer da når du står i ro, og du tenker bare, ok, som jeg var, ikke sant? Nå har jeg holdt på å ansette og ansette og ansette. Jeg følte at vi gjorde de feile tingene. Jeg fikk ikke til de møtene, jeg fikk ikke til systemene. Og jeg kjente energien min bare, I'm a failure. Jeg tror det at når du ansetter en, at de skal være der forever, og det funker jo ikke sånn at du ansetter ikke den, altså du må kysse en del frosker, og du må kysse en del, ikke kysse en del. Du må ha en del ansatte for å finne ut at dette går. Så vi holdt på å teste, jeg tror 9 stykker vi holdt på å teste. Og jeg tenkte at dette kommer vi ikke videre på. Og da var det igjen morgenrutinen min som tok meg igjen på det. Og en av de tingene som vi også så, det at de første årene startet ikke. Jeg gjorde en evaluering, kvartalsevaluering, og så tallene gikk ned i forhold til i fjor. Og tenkte bare, wow, her må jeg gjøre noe. Så midt i, etter 2 måneder så begynte vi å justere. Og med en gang vi begynte å måle det, og justere, og ha fokus på det, så snudde tallene. Og da måtte jeg gå i meg selv og spørre, ok, når jeg vokser, så vokser businessen min, hvor må jeg vokse nå? Og det var der, ok, vi må vokse på nye typer opt-in, vi er nødt til å vokse på nye typer sosiale medier, vi er nødt til å kommunisere på en annen måte, og så begynte vi å teste og teste og teste. Og det som skjedde med meg i hvert fall, det var det at jeg hadde kommet til en, liksom, du har 5 faser i businessen, og det er veldig mange som kommer til de fasene, og så stopper de opp.
For eksempel i startup så har du fokus på å få noen få kunder, få noen få referanser, punktum. Og så kommer du til ramp-up-fasen hvor du da begynner å ha fokus på salgssystemet, på markedsføringer, på inntekter, og så kommer du til build-up hvor du da har teamet. Og jeg var kommet til scale-up-fasen hvor det er veldig mye fokus på team. Og det jeg ikke hadde gjort da var å oppdatere systemene og rutinene til at vi ble et større team. Så jeg brukte enormt mye tid på prosesser og forbedringer og de tingene jeg minst liker. Og da måtte jeg gå, ok, hvis jeg skal vokse, hvis businessen min skal vokse, så må jeg vokse. Hvor må jeg vokse her? Og en av de tingene som vi hadde utfordringer med var prosessene våre, så var ikke flyt. Så de var ikke, jeg tar de skippertak, og det lønner seg ikke. Så når vi gjorde noe nytt, så glemte vi å oppdatere hva vi gjorde. Så når det kommer nye folk igjen, så begynte de å gjøre de gamle tingene igjen. Noe som gjorde meg frustrert, og jeg fikk ikke fokusere på det jeg ville. Og igjen, når jeg vokser, vokser businessen min, og det trengte å gå fortere. For tallene går ned 2 måneder på rad. Det gjør de ofte når du implementerer nye ting. Når du ansetter noen, oh la la, det går tid til å lære seg det. Når du begynner med Reels, det tar tid til å lære seg det. Hver gang du gjør noe nytt, så går det litt sakte, for du kan ikke det. Men når du da får speede opp, det er jo det som er så gøy. Når du kan det, så er det så mye mer gøy. Så jeg kom inn i den fasen da at jeg trengte hjelp, fikk enda på laget, og nå begynner det å gå fort igjen, og så går det opp igjen. Så igjen, når du vokser, så vokser businessen din. Så hvordan finner du ut da, hvor er det du trenger å vokse? Jeg har fokus på tallene. Hvilke tall er det som må endres? Og hva er det skal til for å endre det? Og igjen, de måtene jeg sa på, få feedback fra andre, få henge med andre influensere. Jeg gikk tilbake til mentoren min, så sa jeg bare, ok, her er tallene mine, her er det jeg gjør, her er det ingenting som skjer, hva kan jeg gjøre? Og da kom han med 4 forskjellige løsninger, og kom med et ganske heftig råd til meg, som var en enorm omstilling i businessen min. Hva gjorde jeg? Jeg gikk tilbake, mediterte og sa bare, ok, det er ikke løsningen for meg. Jeg må gjøre det på min måte. Her er det jeg gjør. Og det gikk 2 uker, så vi at det gikk opp igjen. Og det er det jeg vil at du skal få med deg, at hvilken energi du har, har alt å si. Hvis du skal endre tallene dine, hvis du skal ha, ja, hvilken som helst, hvis du skal ha bedre kjæresteforhold, hvis du skal ha mer glede, hvis du skal ha mer joy, så må du måle det også. Hvilke ting gir meg joy, og hvilke ting er det som er lekkasjer på joyen min, på gleden i livet. Så alt, uansett om det er mer glede du skal ha i livet ditt, eller om det er businessen som skal vokse her, det, poenget mitt er det at du må jobbe med deg selv. Og hvordan gjør du det? Det er som oftest å bygge denne mentale styrken. 1, med energien din. 2, med å lære deg nye ting. 3, er å sette deg tydelige mål, og så videre, og så videre. Så det jeg gjorde, jeg gikk tilbake til kurset mitt, Mentalt Sterk. Jeg gikk igjennom det, og så sa jeg, hvor er der hull? Og der var det, jeg hadde hull. Rett og slett med å måle tallene mine, og så finne ut hva som får det tallet opp, og så gikk det opp. Når du får mestringsfølelsen også, så er det mye mer gøy å holde på. Og en annen av de tingene som jeg så på, det er, som er utrolig viktig, det er å se bare, ok, for å få tallene dine til å vokse, så hva er det du skal gjøre, de endringene, hvilke endringer du skal gjøre? Og når du gjør de endringene, så er det ikke første gang resultatet kommer. Resultatene kommer jo når du øver deg og tester noe ut. Det gikk ikke. Test noe ut, det gikk ikke. Det jeg ser mange gjør, at de gir opp etter første forsøk. Vi endret minst 10 ting. Vi testet ut 10 ting før vi fant ut noe som funket. Og når vi først gjorde det, så bare kjører vi på med den ene tingene. Og det tror jeg det er en av de tingene som du må ta med deg, at når du justerer, når du går inn i en fase, så må du slow down to speed up, som min mentor James Wedmore sier. Han bare, du må slow down to speed up. Og jeg bare, ja, jeg hører du sier det, men det er så utfordrende. Og det er der vi gikk inn, ok, dette testet vi, dette testet vi, dette testet det, helt til vi fikk et resultat, og så gjør vi mer ut av det.
Så det jeg hadde lyst til å dele med deg. Hvordan er det du vokser? Jo, du har fått feedback, refleksjoner, du har morgenrutinen din, du har så utrolig mye. Det jeg vil invitere deg til er å gå og teste ut vår workshop. Vi har en workshop som heter mental styrketrening. Både for gründere, men også deg som vet du vil ha mer i livet ditt. Så denne mental styrketreningen er helt rå, og den går jeg gjennom igjen og igjen og igjen og igjen. Hver gang jeg føler det at jeg er på stedet hvil, eller at det står i ro, eller jeg ikke er i vekst. Så når du stagnerer, så egentlig forfaller du. Så hvis du vil vokse, hiv deg med på den treningen. Du går bare inn, vi har det nå, grysynding.no/mentalsterk, eller gå inn på podcasten her, på shownotesene, så finner du linkene. Og den mentale styrketreningen der, det er den jeg bruker om igjen for å finne ut bare, hva er rikdom for meg? Hvor er det jeg vil vokse? Hvilken rikdom vil jeg ha nå? For penger er ikke alt. Det vet du, trenger ikke fortelle deg. Men er det forhold jeg vil ha? Er det helsa mi? Eller energien min? Hvor er det jeg vil vokse? Det første man trenger å gjøre hvis man føler man står i ro, er å finne ut hvor er energien min, og hvordan håndterer jeg utfordringen som kommer mot meg. For uansett hvor du er i livet, så slutter ikke utfordringen å komme mot deg. Men de skjer for deg, ikke mot deg. Så der er noen perspektiver som er lurt å øve seg på. Jeg håper du digger denne podcasten, og husk det at gjør du de samme tingene om og om igjen, så får du samme resultatet. Skal du ha et nytt resultat, så må det komme noe nytt ut av deg. Og for at det skal komme noe nytt ut av deg, så må det komme noe nytt inn i deg. Så her har jeg noen perspektiver. Ta med deg det du har bruk for, og droppe resten. Og har du lyst til å gå og se på treningen vår, på mental styrketrening, det føles like deilig som en annen styrketrening av kroppen. Ikke så herlig når du står opp i det og gjør de evalueringene dine. Men gud i mellom når du øver deg, så setter jeg. Og det er det som er deilig. Det er alltid deilig etterpå. Så grysynding.no/mentaltrening. Og så hør med deg. Nei, hva er det jeg skulle si nå? Hør av deg, mener jeg. Ikke hør med deg. Fransken min tar over. Hør av deg om hva du synes om den, og hva du tar med deg. For det er alltid så herlig for meg å høre hva er det du lærer, hva synes du er gøy å ta med deg, og hva er du absolutt ikke enig for. Jeg forventer ikke at du skal digge alt. Jeg forventer deg at du skal ha et eller annet nytt perspektiv som kan få blomstre i deg. For det er også trening. Og når vi skal vokse, så vokser businessen din. Ikke bare det. Alt gror når du vokser.